师傅，小心吃。Vi ska ju komma på den sommartiden. I nästa sommar. Sommar, ja. Ja. Och idag kommer jobben igen. Och det får se en massa. Ja, vi ska igen idag. Och det kommer säkert i morgon. Jag knäckte mig in så på dem. Da blir blomster mine fine. Og husk blomster at i morgen at han tog den sommertiden og sommer. Kongen sommertiden slutter i dag. Men i 1. juli, men i 1. september slutter sommeren. Det var 24. Jag vet vem det är. Det är Filippa. Hon håller på att leka med ballerina. Ja. Hon leker gömsel och så hon leker killeleken. Ballerina ska kille. Ja, det gör hon helt sikkert. Åh, du Filippa och ballerina. De är inne i hus. Och så... Ja, nu ska vi se det første bildet er ikke sikkert. Nå skal vi se. Det blir ikke sikkert. Jo, det blir ikke sikkert. Og så, det tredje innslaget vi skal ha, det er. Kommer. Og du mener med det samme til neste episode. Ja, i går fortalte politimen og har dårlig meg at du møtte en måte. Så kommer ju morgon tillbaka. Och jag kan tycka om han ska vara hemma i vintern eller ska fly söderut. Jag får ha den upp och lite innan spöken. Ja, det var lite. Och så ska vi ha den sista gången och familjen ut i parken. Ja, då är det kocken. Så ska vi ut i parken. Och då ska han ut. Edderkopp! Nej, jag ska inte gå.
Get summer food to skate! Hallere, hoi hoi, Rufse og Jobberen tilbake. Hei Rufse, det var fint å være i denne byen. Ja, for dere husker jo at Rufse og Jobberen til en ny by, og dere skulle gjette hvilken by. Og vi ga dere noen tips da. Ja. Og tipsene var jo at denne byen ligger helt sør i landet, og så sa vi noe om dette landet. Hvor denne byen er hovedstad. Vi sa at landet kalles de tusen sjøers land. Og da var det noen som hette det. Hvem var det? Hvor mange gjorde ja, det? Ja. Mange gjette det og sendte inn forslag. Ja, flott. Tusen takk. Og svaret var... Ikke, hva heter landet, Rufse? Landet heter Finland! Og da vet alle at hovedstaden i Finland, byen som vi er i, heter... Helsinki! Eller Helsingfors, da, som noen sier. Ja, her koser vi oss. Og dere, dette er den siste sommerferieby-sendingen. Ja, det er sommeren er jo snart ferdig, og jeg tror det. Ja, takk, takk, det er fint å være nøyest. Vi kommer tilbake senere med hvilken by da i andre sammenhenger, men nå, sommerby, det er fint. Det er en trist brus, kom og trøst meg litt da. Ja, men ja. Kan vi dra og kjøpe noe bolle på brus? Ja, kan vi. Kom og bli med. Jeg kommer. Ha det, ha det. Kongen og vennene møter sommerdyr. Hei dere. Ja, da det politimannen som tilbake igjen. Hei. Og har han selvfølgelig min gode venn. Ja, har han. Det koselig. Hei, hei. Hei, vi er tilbake! Hei, hei! Jeg glemte å si deg at ja. Navnet mitt, jeg glemte å si hva navnet ja. Mitt var. Ja. Det var Martin Måke. Martin Måke, så trivelig jo! Her er, husker du kameraten min, Harald? Ja, jeg husker det. Hei, hei, Harald, ja. Og koselig å møte deg. Ja. Jeg er en katt, og jeg bruker å jakte på fugler, men vi skal prøve. Nei, kom tilbake. Vi skal prøve å ikke spise deg. Ja, det må du ikke gjøre. Det må være stil i disse fulene. Ja. Nå skal jeg fortelle. Nå kan du spørre meg mer. Ja, jeg lurer på en ting. Bruker dere måker å dra sørover når det blir kaldt her i Norge? Ja, noen måker pleier å gjøre dette. Ja. Og noen blir gjerne her i Norge da? Ja. Ja, sånn. Okay, jeg skjønner. Ja. Jeg lurer på, hvor mange egg legger en måke? Jeg legger 2-3 egg. Og det er ikke mer enn deg. Nei, det er nok å passe på sikkert, fordi de små barna der med, de drar jo hit og dit og overalt. Ja, og det er så koselig videre de måker i. Men jeg lurer på, du er jo ikke gamle karen, men hvor gamle blir disse dere måker? De kan bli 25-35 år, men jeg er 20 år. Ja, men da er du jo en voksen kar. Ja. Ja, det var en skikkelig voksen kar. Ja, men det var koselig å møte deg. Jeg har hørt at dere måker ikke kan dykke i vannet, men dere tar av og til maten fra andre fugler. Ja. Jeg kan ikke arrestere alle måker i verden. Nei. Det må du ikke gjøre. Du må ikke arrestere alle. Ja. Nei, jeg skal ikke gjøre det. Jeg er litt redd for Harald. Jeg er redd at han skal spise meg. Men Harald har sagt til meg at vi skal se at han skal ikke spise deg akkurat nå. Nei, jeg tror ikke. Ja. Men det var koselig å møte deg, måke. Ja. Og jeg synes den måkelyden din. Få høre den igjen. Ja. Å, det minner meg sånn om sjøen og sommer og seiling og alt det der. Ja. Det er så koselig. Men sommeren er om 2 døgn er sommeren ferdig. Ja, men det er jo forferdelig dårlig nyheter. Men det er sant. Sommeren er snart ferdig. Da går vi i en høst i møte. En mørk høst. Med regn og dårlig vær. Men ok. Det er jo den siste kongen og vennene møter sommerdyr episode. Ja, det er den siste episoden av kongen og vennene møter sommerdyr. Ja. Det kommer andre episoder senere sikkert med dyr og sånt, men dette er den siste. Og det var koselig at det ble en måte vi skulle møte. Ja. Ikke sant, Harald? Jo, det er koselig. Vi ses en annen gang, kanskje? Ja, det gjør vi. Og trivelig å møte dem, ok? Ja. Du må kose deg, og så skal du være her i vinter, eller skal du fly sørover til deg? Jeg tror jeg skal fly sørover. Ja, du får hilse så mye. Jeg skulle gjerne vært med deg, men
Jeg har så mye å ordne her hjemme. Vi kan hilses en gang i høst. Ja, det kan vi gjøre. Og så ses vi til våren igjen da, vet du. Det blir trivelig, ja. Da sier vi ha det til alle sammen. Ha, du må også si ha det, Harald. Ha det. Ja, kort. Det var så veldig koselig der, Harald, ikke sant? Jeg er veldig glad for at du ikke spiste han. Ja, nå må vi gå. Nå skal vi komme bort og se på hverandre. Kom da. Så ser vi kom. Kom inn og vennene i dyrepark. Hei, mine damer og herrer! Du ser vel kanskje oppi der? Der er det en ap! Du ser vel kanskje han? Der er han. Og vet du hva jeg har lyst på? Jeg har lyst på kake! Det er så deilig, skjønner du. Og da kan jeg spørre om apen kan lage mat. Apen, kan du lage mat? Til meg? Nei, vil hvis ikke det ennå, kanskje. Men du, kan du hjelpe meg å finne kokkelua mi? Jeg har mistet kokkelua her i vannet. Kan du hjelpe meg med det? Vær for snill. Du er jo slekt med oss. Du kan jo plukke den sin. Nei. Abben var vist det sikkert ikke. Har ikke sikkert tid til det. Oi! Nå kan jeg, vær for snill, hente kokkelua mi. Hva skal du gjøre nå, da? Hei, Dabbe! Jeg vil bare sitte der og slappe av. Ok, da får jeg finne en kake i butikken da, og spise det. Og skal vi se om jeg kan få hjelp i dyreparken om at de kan få tak i kokkelua mi. Eller kanskje jeg kan kjøpe en ny kokkelu også. Det kan være. Ok. Og der er en butikk! Ja! Oi, dyre! Nå har dere sett innslag der. Visste du hvilken by det var? Ja, det er Helsinki. Jeg sa Helsinki, sa sånn her. Helsinki! Og så... Vet du, da fikk dere vite... At Martin Måke skal bli sønn. Og det er befint til at han stiller på plassen. Og så får vi se sånn spasjon igjen i våren. Ja. Og så får vi at kokken spurte. At jeg spurte om edderkoppen kan ha tatt kokken. Jeg tror det var maksmata. Ja. Nå skal vi si hodet bro. Det er det språk. Det siste sommer er det språk. Det er tredje ord. Kosid. Sweet.